Hei, og velkommen til denne videoen om studentresponssystemet Socrative. Socrative blir ofte sammenlignet med Kahoot, men for mange så vil vel Socrative fremstå som litt mindre kul, litt mer traust, ikke så mye sånn hype-faktor som det Kahoot har. Og derfor velger veldig mange å bruke Kahoot i stedet for Socrative. I denne videoen her så skal jeg forhåpentligvis vise deg at det finnes mange pedagogiske fordeler med å bruke Socrative i framfor Kahoot. Selv i vår beste intensjon så kan vi vel neppe påstå at Kahoot er et refleksjonsverktøy. I Kahoot så er det alltid om å gjøre å svare raskest mulig og få mest poeng for å svare raskt. I Socrative så har vi mange andre gode løsninger som vi kan få til mer refleksjon enn hva vi får til i Kahoot. La oss aller først se hvordan Socrative ser ut når du logger inn for første gangen. Du går på socrative.com, og der må du ta et standpunkt om du er student eller lærer. En student, den går bare inn, og så skriver han nummer på lærerens rom, og så navnet sitt. Men som lærer så trykker du på teacher login, og etter hvert som du logger inn, så kommer du til denne skjermen. Alle lærere har sitt eget romnummer. Mitt er 456094. Det er det romnummeret som studenten skriver inn når den skal delta i en quiz. Forskjellen på gratisversjonen og betalingsversjonen er at i betalingsversjonen så kan du ha mange forskjellige rom. Det vil si at du kan ha flere quizzer i gang samtidig. Det er også sånn at du kan bruke det for flere antall elever eller studenter hvis du er i betalingsversjonen. Men personlig så synes jeg at gratisversjonen fungerer alldeles fortreffelig. Bare kjapt om hvilke tre muligheter man har. Man har quiz, som er den vi skal jobbe mest med, space race og exit ticket. Exit ticket, det er at man gjør en enkät på slutten av en undervisningstime for eksempel, og får tilbakemelding på hvordan dette er gått. En lite kort om space race, da tar man en eksisterende quiz. Hvordan man lager en quiz har vi vist i en annen film. Men man tar en eksisterende quiz, og så lar man elevene konkurrere mot hverandre. Om de skal få se denne her eller ikke er opp til deg som lærer, men her ser man hele tiden navnet sitt og hvem som ligger an til å vinne eller bli først ferdig. Men det vi skal bruke tiden vår på, det er hvordan man bruker selve quizzen når man skal presentere for elever eller studenter. Da trykker man på launch, og da må man i til venstre her, så man da velge en quiz man allerede har laget. Og så trykker man på neste. Og det neste valget er det som gjør Socrative på mange måter bedre enn Kahoot. Her har vi tre valg. Vi har instance feedback, vi har open navigation og teacher paste. Disse tre har forskjellig funksjonalitet som vi skal se på. Bare for ordens skyld, til høyre så har vi valget mellom å registrere navn, hvis vi vil ha på det, så kan vi gjøre det, og så kan vi stokke spørsmålene i forskjellige retninger, og så kan vi stokke svarene i forskjellige rekkefølger, og så videre. Vi skal nå titte på disse forskjellige valgene vi har. Først har vi instant feedback. På norsk vil vi kalle det kanskje øyeblikkelig tilbakemelding. Her er det sånn at studentene svarer på spørsmål i den rekkefølgen du har valgt, og de kan ikke endre svarene sine etter de har svart. Etter de har svart får du vite om det var riktig eller galt, altså helt med en gang. Du kan overvåke fremdriften sånn som du ser nederst i midten her, så kan du se hvilke elever som har svart hva fortløpende. Nummer to, den heter Open Navigation, eller Åpen Navigasjon kan vi kanskje kalle den på norsk. Her kan studentene svare i fritt valgt rekkefølge på spørsmålene. De kan endre svarene underveis, og du overvåker fremdriften i en tabell som vist nede i midten her. Instant feedback og open navigation er egentlig veldig flott i mange sammenhenger, for eksempel sammen med Flipped Classroom. Det vil si at i starten av en undervisningsøkt, la oss si at den er på 45 minutter, så setter du i gang med denne undervisningsaktiviteten. Og så sier du til elevene at i løpet av 45 minutter skal du fullføre.
Og da får du ikke dette presset som de som leser sakte og jobber sakte kanskje blir utsatt for i forhold til hvis man for eksempel hadde brukt Kahoot, hvor det den nedtellingsklokka som presser deg hele tiden. Dette kan være en av aktivitetene i undervisningen din. Du har ikke nødvendigvis noe tidspress, det lærer som bestemmer når aktiviteten starter og når aktiviteten slutter. Til slutt så har vi en til som heter teacher-paced eller lærerstyrt fremdrift. Det er det mange kjenner fra Kahoot, det er det læreren som kontrollerer når man skal svare, hvor lenge man har på å svare. Det er altså ikke denne press i tid. Jeg kan sette i gang svaret og så sier jeg ja klasse, nå svarer dere. Og så bestemmer jeg når vi slutter å svare på dette spørsmålet. Jeg har faktisk muligheten til å kunne hoppe over spørsmål, og jeg kan faktisk gå inn og revidere hvis det har gjort noe galt i spørsmålene mens de holder på. Dette er teacher-paced. La oss snakke litt om dette med å overvåke fremdriften i Socrative. Til venstre her så har vi et valg som heter show names. Hvis jeg trykker på den, så kan det bli forsvinner navnet. Og da kan jeg se etter hvert som progresjonen i klassen trår frem, etter hvert som de svarer. Jeg er også den som heter Show Answers. Hvis jeg har på den, så vises svaret live etter hvert som de svarer. Du som lærer må jo ta et standpunkt om du ønsker å vise dette på storskjerm for elevene, slik at de ser klassens fremdrift, eller ikke. Det er helt opp til deg om du velger å bare se det på din skjerm, for da får du vite når de fleste er ferdige med det, og så kan du starte en eventuell gjennomgang. Også her er det viktig å fortelle hvorfor de feil alternativene faktisk er feil, for det har noe med læring i forhold til de som har svart feil å gjøre. I Socrative så får du svara i prosent, ikke poeng, sånn som du får i for eksempel Kahoot. Og det som også er viktig, her får man ikke noen bonuspoeng for å svare raskt. Her får alle like mye. Og det støtter en elevgruppe som kanskje føler seg tilsidesatt i forhold til bruk av Kahoot, fordi man alltid kommer til kort fordi man leser sakte eller jobber sakte. Her kommer dette ut på ett. Det er kanskje noe som mange liker, for her er det mer plass for refleksjon rundt svara enn hva det er i en hurtigsvarende Kahoot-verden. Når du er ferdig med en Socrative, da har du akkurat som i Kahoot flere muligheter. Du kan trykke på Get Report, og her har du flere muligheter enn i Kahoot. Her kan du hente et Excel-ark for hele klassen, akkurat som i Kahoot, men du kan også lage individuelle PDF-er til elevene, eller du kan oppsummere ett og ett spørsmål i en PDF i etterbehandlingen av spørsmålene sammen med elevene. To launch, det betyr å gå tilbake til start igjen og velge en ny quiz. Du kan også sende resultatene til deg selv på e-post, du kan laste dem ned som fil, eller du kan sende dem til din personlige Google Drive. Her har du en oversikt over quizene dine, og det jeg vil til slutt vise her, det er at hvis vi titter borte til høyre, så har vi en mulighet til å trykke på share. Da kommer denne her fram, en link til denne Socrative-quizzen som du har laget. Og hvis du sender den til en kollega, så kan de åpne den og lage sin personlige versjon som de gjerne bearbeider, hvis det er noen andre som vil ta i bruk din quiz som du har allerede laget innenfor et gitt tema. Jeg håper dette var en grei presentasjon av hva Socrative er, og hva den er i forhold til den kanskje mer populære storebroren Kahoot.